Siden man har fått så mange nye tekster. Men så vidt som jeg forstår, så har jeg funnet frem til den rette, og den står i Matteus evangelium, det 16. kapittel, og der skal jeg lese fra det 24. vers i Jesu navn. Da sa Jesus til sine disipler: Vil noen komme etter meg, da må han fornekte seg selv og ta sitt kors opp og følge meg efter. For den som vil bejerge sitt liv, skal miste det, og den som mister det for min skyld, han skal finne det. La oss be. Ja, Jesus, det er som det står, at som du har intet menneske talt, og vi kan heller ikke tale slik. Vi takker deg, kjære Jesus, for det du har talt. Det er så vidt vi kan forstå det mange ganger. Din ånd opplyser, så ser vi stykkevis, og det skal du ha takk for. Men så ber vi deg, Gud, om at du må hjelpe oss, så vi må ta hele Guds ord til vårt hjerte og skape vårt liv etter det, så du, kjære Gud, kan bli æret, og at vi kan nå frem til himmelen, og til sist få være til glede for deg, og til evig glede for oss selv. Hør vår bønn. I Jesu navn. Amen. Ja, alle, kan vi trygt sie, lever i et eneste jak for å bevare seg selv og sitt selvliv. Og de mennesker som lever i dette jak, de styrer stadig og ganske sikkert imot den stund da de kommer til å ville måtte tape sitt liv, og tape det i en evig undergang. Derfor sier Jesus i teksten vår i formiddag at den som vil bjerge sitt liv, han skal miste det. Det er litt uforståelig. Ja, jeg tror det er helt uforståelig for det naturlige mennesket. Det kan bare forstås åndelig, og derfor må vi ha et åndens lys til å se det. Ellers går det hele forbi oss. La meg prøve å ta noen eksempler for da å kunne klargjøre det, så den enkelte muligens kunne få tak i det. Vi leser for eksempel i Markus evangelium i det 10. kapittel om en ung mann. Og denne unge mann kommer til Jesus, og det bør alle gjøre. Og derfor setter jeg så usigelig pris på ham, for det standpunkt han tok, at han endog falt på sine kne midt på veien. Men vi har så lett for å forgape oss i det et menneske gjør, og legger kanskje ikke egentlig merke til drivkraften. Jo, drivkraften var ikke feilaktig på den ene siden,
men meningens hans var sikkert ikke rett. For han kommer med dette spørsmål. Merk dere: hva skal jeg gjøre for å arve det evige liv? Det var jo rett å spørre. Men bakgrunnen til det åpenbarer for oss hva det ligger i spørsmålet. Jesus sier til den unge mann: budene kjenner du. Og så nevner han budene. Du skal ikke slå i hjel, du skal hedre din far og din mor, osv., osv. Da svarer den ungdom ganske frimodig: alt det har jeg holdt fra min ungdom av. Altså er mannen i den stilling at han har anstrengt seg efter hans egen oppfatning for å holde Guds bud, og for derved å kunne nå inntil himmelen. Men innerst inne i ham var det en fugl som røpet at han ikke var sikker. Derfor kneler han, og derfor spør han: er det mer jeg skal utrette? For det er det der ligger i spørsmålet: hva skal jeg gjøre for å arve det evige liv? Og til sin store forbauselse så ser mannen at her møter jeg muren som ikke jeg kan komme over. For Jesus, han pekte innover, og så sier han: ett fattes deg. Der fattes han ikke noe på utsiden, men der fattes han noe på innsiden. For hjertet var opptatt med noe, og Gud ber ikke om denne forsamlingsfinger, og heller ikke ber han om deres fot. Han ber om deres hjerte. Og der er det tampen brenner. Da sier Jesus: selg det du har, kvitt deg med det som opptar ditt hjerte, så jeg kan få plass der inne. Da får du en skatt i himmelen. Til vår store overraskelse blir den kristelige ungdom helt slått i stykker. Og ikke bare det, men han vender Jesus ryggen og går bort, og jeg ser aldri han kommer igjen. Og her er det verste, som er så vanskelig å komme inn på. Og her tror jeg mange av våre bedehusfolk til og med, og kirkefolk, er, og de har aldri kommet lenger. De har praktisert kristendom og prøvd å nå så langt som de kunne, men vi er jo mennesker, og vi kan jo umulig tilfredsstille Gud. Det er alt riktig, det. Og så er det spørsmålet: må ikke Gud se gjennom fingrene med oss og være oss nådig når ikke vi rekker lenger? Og svaret er nei. Han er ikke det, og han gjør ikke det. Det er bare én ting for et menneske, og det er å komme inn i den stilling at han vil tape
og kan tape sitt selvliv, sin oppholdseksistens eller ønske. Han må stå ansikt til ansikt med: her går jeg under, her må jeg dø fra meg selv. Det var der Nikodemus sto, og da kunne ikke Nikodemus skjønne det hele, og da sier han, kan godt forstå det, det ligger liksom i uttrykkene hans, han er jo rimelig, denne Jesus. Skal jeg atter komme inn i moders liv og fødes? Det er spørsmålet. Det er det ubegripelige, det er det uforståelige. Men nei, det skal man ikke, for det kan man ikke. Men man skal fødes. Du må fødes på ny. Og her er det hvert eneste menneske må føres frem til kapitulasjon når det gjelder selvstrevet, troen på hva jeg kan, og troen på hva jeg er. For du er ikke noe som kan tekkes Gud, og du gjør heller ikke noe som kan til fulle tekkes Gud. Hvis dere vil lese dette kapittel videre, så skal dere finne at der taler Gud om hvordan det er. Og han sier, er det en som hater sin bror, da er han en manndraper, eller sin søster. Er det en som ser på en kvinne for å kunne få lyst til henne, så horer han med henne. Eller motsatt. Slik taler Jesus i hele bergprediken, og dermed viser han oss at vår stilling er håpløs. Og han konkluderer med at du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel og av hele ditt sinn, og din neste som deg selv. Det finnes vel ikke en i denne forsamling som vil være så dum at han vil reise seg opp og si, det gjør jeg, Ballestad. For da vil jeg tro du var sinnssyk, eller noe forverret, eller også var du blind, så du slett ikke så hvem du var og hva du er. Her står jeg, en gammel kristen, og jeg kan ikke måle meg, tross alle mine anstrengelser for å være et bra menneske, så kan jeg ikke måle meg med noen av disse tingene. Jeg må bøye mitt hode i støvet den dag i dag og erkjenne, i dette mitt kjøtt bor intet godt. Det er svært, venner. Det er alvorlig. Men den som dør fra seg selv, den får en lysning. Og hva er lysningen? Lysningen er den at i stedet for å erverve seg livet, og i stedet for å eie livet selv, hvilket han ikke har, han har bare døden, så skal han finne livet. Når mennesket kaster fillene sine og rekker sine tomme hender og syndige hender opp mot den levende Gud og ser opp til Golgata, da finner han det er liv i et blikk på det Golgata kors. Ja, just nå er det liv og for deg. Du kan vite det var forferdelig for Saulus
på veien til Damaskus og lommen full av dokumenter som han kunne drepe de troende i Damaskus om han ville, når Gud slår han ned. Han som var etter loven ulastelig, han var en fariseer av fariseerne, osv. Så det var ingen smågutt. Slår han ned, og så sier, gå inn i den gate som kalles den like. Og da har lyset fra himmelen strålt over. Og jeg tror for øvrig et menneske ser seg aldri egentlig fortapt før lyset fra himmelen stråler over ham. Og det gjorde ikke Paulus heller. Men da han føres inn i den gate som kalles den rette, da sier himmelen om han, og det er det avgjørende, se, han beder. Du kan tro han ba. Det er ikke sikkert han sa et ord. Han sukket vel og ropte, vil du sende meg i helvete, så er det rett. Vi tar et annet bibelsk eksempel, så skal jeg prøve å komme noen vei med det. Dere kjenner den forlorne sønn. Han ødte sitt liv i et overdådig levnet. Men som han holder på å få en sulten mage og fillete klær og ikke et sted å være, da tenkte han på hjemmet, på far og godene der. Og da sier han, her setter jeg mitt liv til, i unger. Jeg går under her. Jeg klarer det ikke i det lange løp. Men hos far, der har dagelønnerne det godt. Og da beslutter han, jeg vil stå opp og gå til min far. Og så vil jeg si noe når jeg møter far. Og hva var det? Det var mye godt i det. Fader, jeg har syndet imot himmelen og for deg. Er dere klar over at dere har syndet mot himmelen og mot Faderen i himmelen, og fremfor alt imot Sønnen? Jeg er ikke lenger verdt å kalles din sønn. Men, sier han, det var sørgelig med det mennet, men la meg få være som en av dine leiefolk. Han mente han kunne arbeide seg til retten å være hos far og i faderhuset. Men godt var det at han besluttet og gikk, og han gikk med fillene sine og luktet som et svin og reiste mot hjemmet. Og minst han kommer langt borte, nesten ikke tør se opp imot hjemmet, går bøyet, men iler. Så hører han skritt komme, og så løfter han sitt skitne ansikt. Der kommer far med utstrakte armer, hvilket han aldri hadde ventet. Og far slår hendene om halsen på han. Da ber sønnen igjen. Og hør nå, nå blir han annerledes. Han sier, Fader, jeg har syndet imot himmelen og for deg, og jeg er ikke lenger verd å kalles din sønn. Punktum. Han sier ikke et ord om arbeidet, for nå skjønner han det er ingen mulighet for han å få arbeide seg til barn. Retten hadde han hos far, og det var en annens rett. Og du skal aldri få arbeide deg til himmelen, og heller ikke kan du møte himmelen i din personlige drakt. Men det er en som er gått til ditt sted,
og han har aldri sett på en kvinne for å begjære henne. Og han har aldri bedratt på selvangivelsen. Og han har aldri sladret på naboen som du har gjort, og så videre. Han gikk veien igjennom, og like inntil lidelsens tunge gang, så sier Gud på Tabor: dette er min sønn, den elskelige, i hvem jeg har velbehag. Ja da, og når Jesus hadde ropt 'det er fullbrakt', da river Gud forhenget fra øverst til nederst, og da har Jesus gått i ditt sted, du som sitter i denne forsamlingssal i dag, og jeg som står her. Og han har gått hvert trinn fullkommen. Og når synderen legger sine våpner ned, og når den egen rettferdige erkjenner sin mente rettferdighet som smuts, og det er smuts. Paulus sier: det som var meg en vinding, det har jeg for Kristi skyld aktet for tap. Ja, jeg akter det for skaren. Religiøsiteten hanses, moralen hanses, kunnskapen hanses, alt sammen, det var blitt skaren. Det dugde ikke himmelen. Alt ditt og du selv, bortsett fra den sjel du fikk av din Gud, så er du skaren. Og selv denne sjelen din, den er så bortvendt at den finner ikke Gud uten Guds ånd leder det til det. Men Gud vil lede deg i dag ved å vise deg hva du er. Men så skal du også løfte ditt blikk og krype frem til det hellige kors og gripe den oppstandne Jesus som din redning. Og da står det skrevet: den som har Sønnen, han har livet. Det er herlig når sjelen finner livet. Jeg går tilbake til en av mine gamle venner. Jeg har sagt det mangfoldige ganger, jeg kommer til å si det så lenge jeg lever. 5:00 om morgenen bankte det på døren. Trett var jeg, og sur var jeg, og lite hadde jeg sovet. Og så tenkte jeg: det er den velsigna indremisjonsformannen som kommer og skal vekke meg så tidlig. Ja, da skal han få vite hvor han hører hjemme. Men godt var det at det ikke var han. Jeg spør: hvem er det? Så svarte det utenfor stille: det er Karl Nils, 73 år gammel, har levd i synd, spilt kort, danset så lenge han kunne, hore hvis det var anledning til det, og drikke mye. Så tenkte jeg, og Gud sa: lukk Karl Nils inn, Gustav. Og jeg hev en bukse på meg, og så sa jeg: du kan komme inn, Karl Nils. Kom han inn ved huet av armen, og så sa han: nå finnes det ikke hår. Du har kommet til feil mann, Karl Nils. Jeg har aldri frelst en sjel. Jeg kan ikke, for du er død i synder og i overtredelser. Det er bare fortapelsen for deg hvis det ikke er noen andre kan bjerge deg. Så gråt han og tok han hodet opp under armen, og så reiste han seg for å gå. Jeg tenkte det var for sent. Jeg går fortapt. Men da reiste jeg meg og gikk frem på Karl Nils, og så sa jeg: du skal ikke gå, Karl Nils, det er unødvendig.
for jeg har en bror som kan frelse deg. Så han opp og mistet huet. Hvor bor han henne, sa han. Jeg har 2 brødre, den gang hadde jeg 2 brødre i Lyngdal, men ingen av de kan frelse seg selv, stakkars armingene. Men jeg har en som heter Jesus, kan hilse. Han er her. Han reddet meg 16 år gammel, og han vil redde deg. Da sek han Nils på sine kne, lot huet fare, tårene rinne, og jeg går fra mann til mann, og så kan jo du redde meg. Og da var det som en lysning når jeg siterte: han er såret for dine overtredelser, knust for dine misgjerninger. Straffen lå på ham for at du skulle ha fred, og ved hans sår har du fått legedom. Da lysnet det over ansiktet, så sa han: nå løses det, Gustav. Nå frigjøres deg, sa han. Nå er synda utsletta. Jeg eier liv i Gud. Jesus er min. Der er én vei til redning, og det er den kan Nils gikk. Har du gått den? Har du slipt dine filler? Og har du løftet ditt fortvilede blikk ifra dine filler og opp til den korsfestede Herre? Da har Jesus sagt: I skal søke meg, og I skal finne meg, når I søker meg av hele deres hjerte. Og Jesus sier videre, hør det velsignet: alle dem som Faderen gir meg, drar. Du er dragen, ikke sant? Kom nu. Alle dem som Faderen gir meg, kommer til meg. Ikke til et knefall og ikke til en bønn, ikke til en seremoni, men kommer til meg. Og den som kommer til meg, sier Jesus, vil jeg ingenlunde støte ut. Mitt hjerte brast i døden for synderen, og jeg mottar han. Derfor tog han imot røveren i den 11. time på Golgata. For han kan ikke annet. Han må gjøre det, for hjertet har bristet i døden for den. Som min kjære bror Kronheim sa, dere er dyrkjøpt, venner. Han lot blodet sitt flyte til siste dråpe, og så roper han: kom, jeg er livet, ta imot meg til salighet. Da mister du ditt liv, det er riktig nok, æren din, alt faller til sides, men så får du alt. For den som tar imot Sønnen, den gir Gud rett til å bli Guds barn. Nå skulle jeg egentlig ha sluttet, men teksten slutter ikke her. Den som vil komme efter meg, sier Jesus, den må ta korset opp og følge meg efter. Det er ingen rosenes gang for en kristen på jord. Det er bare tull. For en kristen er det en virkelighet. Skal han frelses, må han gå inn i døden. Og skal han bevares, så må han bli i døden. Bli i døden, det vil si følge efter han som bar korset på Golgata. Det er svært når Gud i himmelen må ribbe oss for alt så vi henger med Han alene. Det er ikke alltid lett.
Det er riktig, Gud han kaller oss, og Gud velsigner oss, men han tar også, hvis ikke vi følger Han og forsager synd og forsager selvlivet for å ofre oss i Jesu Kristi liv og tjeneste, i hjem, på arbeid, i venneflokken, overalt, så må Herren ta i oss kanskje på en tyngre måte. Det gjør Han ikke med glede, men fordi at Han absolutt vil ha deg og meg til himmelen. Og Han får oss aldri hvis ikke vi får leve under det som her sies, å følge Jesus og ta korset opp. Et par venner av meg oppe i Trøndelagen, som var veldig gilde ungdommer, de giftet seg. Han var gardbruker, stor gard òg. Og så opplevet de da at motgangen møtte dem. Kuer døde, hester døde, og nå lå det et barn oppe i annen etasje og skulle dø. Og så kommer jeg hjem fra møtet, for de kunne ikke gå til møtet, det var sykt. Og der satt de og gråt inn på hver side av kakkelovnen, for det var kaldt. Og da, når jeg kom inn, så tenkte jeg, her må jeg sannelig gripe inn. Så her ser det ut, sa jeg. Er dere blitt uvenner? Kona talte litt lettere enn mannen, og det gjør de gjerne. Så sa hun, nei, det blir lenge før vi to blir uvenner. For vi har vært venner ifra vi var på skolen, sa hun. Det var da virkelig godt, sa jeg. Hva er det gjelder? Ja, det skal jeg si deg, Vallestad. Der oppe på haugen, der sitter et par unge mennesker på vår alder. De ber ikke til Gud. Skolen, sa hun. Det var da virkelig godt, sa jeg. Hva er det gjelder? Ja, det skal jeg si deg, Vallestad. Der oppe på haugen, der sitter et par unge mennesker på vår alder. De ber ikke til Gud. De elsker ikke Gud. De bryr seg en god dag om hele misere, ja, endog om prestene. Og de gjør ingenting for Guds rike. Men du vet, vi har lov til å hyse deg og like så andre predikanter. Og nå er det slik, det er en ku som døde, en hest som døde, nå ligger der et barn. Men da tenkte jeg, dette går sannelig ikke, og så gikk jeg like frem på nesen på min kjære vertinne, og så sa jeg, du skal ikke misunne de ugudelige. La vår Herre få gi de så mange kuer som de bare kan, og hester og unger, men så går de til helvete. Men du skal oppdras for himmel og salighet, og en gang stå uten plett og uten lyde for Gud. Når jeg så meg om, var min kjære venn mannen, han var alt på kne, med ansiktet løftet mot himmelen, så sa han, ta det du vil, Jesus. Ta det du vil, bare før meg igjen, og før mine igjen. Da måtte konen og jeg også på kne. Jeg var ungkar og spillemann den gang. Men da grovt jeg, så tenkte jeg, du Herre Jesus, hva du kan løse folk. Og da du så disse to unge så løst, vi er villige til å følge deg, Jesus. Vi går gjerne lidelsens vei. Vi vil til salighet. Vi ofrer hva du vil ha. Tenk dere, nå er disse mine venner alltid salige. Det siste
siste de sa før de reiste, det var: hils Ballestad, der er ingen lidelse for stor, der er intet offer for stor, saligheten er verdt alt. Amen. Herre min Gud, må du endelig hjelpe mine venner her, og meg, Armin, så vi måtte bli i selskapet med deg, være i korset sammen med deg, inntil du tar oss inn til himmelen og gir oss kronen. Gud, hjelp dem til det. Se i nåde og forbarm deg over de stakkarene som ennå ikke har kapitulert, som holder på noen kristendomsfiller og ennå ikke har kastet seg i din nåde. Forbarm deg over dem, Jesus, at de måtte kaste alle om og menn over bord, og så sier: nå kommer jeg, Jesus. Herre, la denne dag resultere i at noen kommer til ditt blod og finner liv i din nåde, så de slipper å miste livet for evig. Takk for du vil høre min venn. Du har gjort det mange ganger. Takk, Jesus. Må du hjelpe oss, Gud, at vi går din vei og følger deg i sannhet. Amen.